Kjenner Kjenner du, folkens? folkens? Det her er en ny greie som jeg har rett og slett begynt å legge på før diverse intervjuene jeg har. Jeg synes det er litt ordentlig å bare prate om et par ting før selve intervjuet begynner. Det her var et intervju som jeg veldig gjerne ville gjøre. Og jeg ble veldig glad når Simen Raffen tok kontakt og sa at det her vil jeg gjerne være med på. Jeg følte en stor urettferdighet overfor Simen Raffen når jeg så rundt på forumer og så videre, om hvordan folk mente at han var grisk og alt mulig. Det ble sagt ganske mye stygt. Og det synes jeg er dårlig. Vi snakker om en gutt som kom fra Skogstrøm og fikk sin første ordentlige kontrakt i 2010. Han har 150-151 kamper å råde for klubben. Og så har han spillet 120-130 kamper for Lillestrøm på OBOS-liganivå eller høyere, for å si det sånn. Og allerede at mesteparten av dem er høyere. Altså folk må slutte å synse og tru og slenge ut alt mulig galt, for at de er bare mennesker. Altså, det er begrenset hva som er morsomt, og det var familie, og altså, alt preller ikke bare av. Så jeg synes vi burde få lære noe av det her, og kanskje tenke litt over til en annen gang, at det var ikke noe griskhet som lå bak det at ikke Simon Raffe kom til Fredrikstad. Det var rett og slett at de gikk i minus i mange måneder på grunn av barneopplegg og det. Og da kunne ikke si ja, og så du blir ikke mett av luft og kjærlighet. Det blir bare et par dager. Så, nei, jeg føler det er en del mennesker som skylder Simen Raffen en liten unnskyldning. For at jeg synes han ble utferdig behandlet, definitivt. Det er viktig å huske på at Simen har ingen problemer med dagens styre. De er kompiser, og forhandlinger er tøffe i fotball, sånn er det. Og noen ganger så går det igjennom, og andre ganger så går det ikke igjennom. Så sånn er det bare. Klubben har gjort det de har følt har vært best, og da får vi bare satse på at det er riktig. Altså, de siste årene har bevist at de har vært flinke, så nei da. Vi gleder oss til sesong, og så tar vi det som det kommer. Og så håper jeg at det flest mulig og det er veldig viktig å få fram det at han kommer med litt kritikk der, og den kommer litt fram fra meg, men altså, den er egentlig mer rettet mot gamle heng, for å si det sånn, fra den før han stakk til Lillestrøm, for å uttrykke det. Så sånn var det. Koste dere. Det er et bra intervju. Kom med enda et nytt intervju som blitt etterspurt av tall på hvor mange der som har spurt om jeg kan intervjue den mannen. Så det kommer hvert øyeblikk. Så sånn er det. Tipper at det vil være ute på tirsdag, kan jeg tenke meg. Så, ja. Vi kan bemerke, folkens. Hei, Fredrikstad! Hjertelig velkommen, folkens, til en ny runde med Prat med Egil. Denne gangen har jeg med meg Simen Raffen. Hjertelig velkommen. Takk for det. Mye å streame om dagen. Ja, det er jo litt flytting, og det er noen småunger, eller en småunge som er høyt og lavt for det, så det er en kombinasjon av å flytte og å ha unger som kryper rundt, den er interessant.
var vel ikke egentlig det som var planen, var det det, å skulle flytte på seg med en gang dere hadde nesten kommet dere tilbake til Fredrikstad? Det var ikke noe det at vi flyttet tilbake til Fredrikstad, det var jeg veldig klar på at det var bare for i første omgang fram til vinteren, og jeg visste jo da at kontrakten min med Lillestrøm var ferdig da, og skjønte egentlig tidlig det året der at det kom til å bli siste sesongen min, så da valgte vi å flytte tilbake, men det mange som tror det at vi flyttet tilbake for å bli der for godt, men det var ikke planen det altså, men det kunne jo fort bli det, men sånn ble det ikke den gangen her. Så hva som skjer i fremtiden, det får man se. Det er jo ikke til å komme fra det at den store snakkisen nesten fra da FFK begynte å gjøre det godt, og at det så ut som at det her kunne bli et opprykk, så var Simen Raffen et navn som gikk igjen og igjen og igjen på nesten samtlige lepper i Fredrikstad, om at de håpet at du skulle komme tilbake til klubben, men sånn ble det ikke. Nei, det var jo veldig tidlig, så det var mye, mye prateri om det. Det var jo veldig hyggelig det, og jeg fikk veldig mye hyggelige meldinger, og det var mange som ønsket meg tilbake. Så det setter man jo alltid pris på. Jeg tenker sånn. Altså, du fikk, altså du kom til Fredrikstad i 2010 fra Skogstrand, ikke sant? Ja, eller 2008 så ble jeg hentet opp på juniorlaget. Ja, men første A-kontrakten skrev jeg i 2010. Ja. Og så fikk du ble byttet inn, og så mener jeg at du fikk en alvorlig, du fikk en kraftig skade, hvis ikke husker helt feil, og den første året dine så slet du en del med skader, men etter det så gikk det så det suset. Ja, jeg hadde jo, første sesongen min var jo i 2010, og fikk spille masse der under Tom Freddy. Fikk jo den skaden, som du sa, som jeg egentlig dro med et par år etter det. Hadde jo to operasjoner på ankelen, uten at den ble helt bra, egentlig. Ja, var et par kronglete år de første i starten her. Selv om første sesongen ble jo kjempefin med opprykk og masse spilletid, og så det var veldig stort. Men fra 2013 så følte så ristet du på en måte av de skadene, og så dundret du bare på, og jeg vet i hvert fall at jeg var en av dem som syntes at du var Fredrikstads kanskje den beste spiller de siste sesongene før du forsvant, altså du ble egentlig bare bedre og bedre, så det var jo egentlig ganske naturlig etter hvert at du hadde løst på en utfordring som var på et høyere nivå? Jo, det er hyggelig at du sier det. Ja, det var jo noen tøffe år for klubben akkurat der. Så for meg da følte jeg at for å utvikle meg videre, så måtte jeg ta et nytt steg da. Og da valgte jeg da å dra til Sverige et år der uten at det ble noe braksuksess. Maks uflaks. Ja, det var jo den romhjulsturneringen. Jeg var jo veldig, veldig alltid vært klar, veldig tydelig på at Fredrikstad har FFK betyr veldig mye for meg, og så da ville jeg liksom si et skikkelig farvel da, med klubben i den romhjulsturneringen. Og så hadde jeg fetteren min som var trener på juniorlaget den gangen der. Så tenkte jeg at det hadde vært veldig moro å vinne romhjulsturneringen sammen med han da, og resten av gutta som jeg har spilt med i mange år. Så, men ja, det var, jeg hadde blant annet en mor som var veldig tydelig på at jeg ikke burde spille. Og da er jeg litt sånn skrudd sammen at ja, hvis hun sier at jeg ikke skal spille, da skal jeg i hvert fall spille. Ja. Så
Hun fikk, rett i den da. Så det var litt... litt Mødre har gjerne en sånn egen intuisjon, eller hva det heter for noe? Ja, de har kanskje det. Og det ikke hver gang hun treffer, men det traff hun. Ja. Og så ble det Lillestrøm. Og jeg vil jo si at du... Altså, for det første så kan man ta med seg det at du... Det 131 offisielle kamper du har for Fredrikstad, altså en 20 eller noe sånt, noe treningskamp, det vel en 151 kamper eller noe sånt, det ikke noe sånt du har for Fredrikstad til sammen? Jeg tror jeg endte på 150, eller jeg endte på 150, det jeg ganske sikker på. Så det ble jo det ble en del kamper der også. Ja, og det sier litt om nivået du egentlig holder, for å si det sånn, og så drar du da, får du et helt år med skade, og så drar du til Lillestrøm, som er i Tippeligaen eller Eliteserien, eller hva det nå heter. Jeg ble helt sur. Superligaen, tror jeg det heter. Ja, ikke sant? Og ikke begynne å snakke om det. Nei, det får vi ta en annen episode, tror jeg. Jeg har nesten lyst til å skalle hodet i veggen, for at jeg har knapt sovet de siste to døgnene, for jeg har hatt så mye å høre på. Men du drar til Lillestrøm, og... Du ble jo bare bedre og bedre, og du spilte jo fast veldig lenge, og du fikk jo godt over 100 kamper der også. Ja, jeg endte opp på 132 kamper, tror jeg det ble til slutt. Så var jeg veldig heldig der, og ble jo hentet av en trener som jeg kjente fra før, Arne, som jeg hadde et halvt år i Fredrikstad, par år i forveien her. Og det fikk jo fra starten, fikk jeg masse spilletid. Og det gjorde jeg egentlig alle fire sesongene. Så, og det var ikke bare deler, for det var jo liksom trenerbytter, ganske mye trenerbytter, og så det å klare å holde seg på laget med så mange nye trenere som det var en periode i Lillestrøm, og det siste året ditt så var det jo også en ny trener, og da datt du ut av laget litt i starten, men du jobbet deg inn igjen? Ja, det havnet litt utenfor deg, men ja, jeg i hvert fall... Jeg skjønte jo, som sagt, så jeg tidlig hva han mente om meg, da, for å si det sånn. Mm. Men allikevel så er jeg jo veldig stolt da, at jeg klarte å vise min nytte for ham. Og veldig stolt over at det snudde først egentlig for oss da jeg begynte å spille. Da. Så jeg følte at jeg bidro ganske sterkt til det opprykket. Og så er det godt å dra fra Lillestrøm. Og da kom, etter å løfte klubben tilbake da. Og da kommer jeg liksom til det, litt den greia som jeg på en måte har følt da. Altså, nå skal jeg gi deg min versjon av hvordan jeg har følt, hvordan ting har vært siden det ble klart at ikke du skulle være med videre med Lillestrøm. Jeg på en måte følte det litt sånn at ja, Simen har flyttet tilbake til Fredrikstad. Da kan du selvfølgelig spille på laget. Og jeg føler det vel egentlig kanskje litt sånn at altså, en spiller som har det kalibret som du har, da. Altså, jeg tør å påstå at du antageligvis kommer til å være topp 2-3 av bekkene i Obos-ligaen. Og at du antageligvis også kunne spille i enda høyere opp uten problem. Og da skal du også ha betalt etter hva du leverer, altså hvis han henter inn en spiller fra Kråkerøy, så skal ikke han ha den samme summen som en som har 300 kamper på høyt nivå. Det er sånn jeg liksom har sett på det, og jeg er vel egentlig redd for at Fredrikstad fotballklubb på en måte tok det som en litt sånn selvfølge at da gir det tilbudet, så tar han det for at han har på en måte flyttet tilbake. Og det er liksom litt sånn det har følt. Hva tenker du? Jo, det har jo, nå har det jo blitt mye prat om den greia der da. Og så synes jeg det er litt synd at det har liksom blitt så mye fokus
på det økonomiske. For for meg så det ikke det økonomiske som det viktigste. Og så jeg synes det var egentlig veldig, veldig leit, og jeg ble litt lei meg på måten det ble lagt frem på, for det virket som meg da, som om folk så på meg som grådig, og det var ikke der skoen trykket for min del. Men ja, det har egentlig mest med den der rettferdigheten, at jeg følte at det var et tilbud som ikke følte meg ikke helt rettferdig behandlet, for å si det sånn da. Jeg vet summen jeg snakker om, uten at jeg trenger å si noe mer om det. Jeg har en del andre som jeg har intervjuet og snakket og sånn nå, og jeg vet det meste rundt det. Jeg synes det helt vilt, det må jeg bare være ærlig. Altså, det her er en uoffisiell FFK-fankanal. Altså, det den handler om, det er at jeg dyrker FFK. For meg så handler det om at hva som er det beste for klubben. Og ikke hente hjem en lokal spiller som er så god og som har flere år igjen på banen. Det synes jeg er hårreisende, rett og slett. Jeg vet at jeg ikke er alene om å synes det. Samtidig så har jeg også sett at det er mange som da har gitt deg en del pepper, som du sier, i forhold til det at de mente på at du var grisk. Og jeg var så irritert, og til slutt så måtte jeg forlate en viss Facebook-gruppe, for at jeg orket rett og slett ikke å se på det som ble skrevet, for at det ble et feil. Men altså, du har blitt 900 år nå. Altså, det er begrenset med hvor mange år du har igjen på banen. Du er familiefar. Altså, du kan ikke spille for vann og brød. Du må ha sånn at du kan leve. Ja, det var jo, vi satt jo opp, vi fikk jo dette tilbudet fra Fredrikstad, og da satt vi opp et budsjett da. I og med at vi har en unge som ikke kan starte barnehagen før i august, da betyr det at da har vi en samboer, eller har jeg en samboer som ikke får jobba før august, og da hadde vi bare hatt lønna mi frem til den tid. Og da hadde vi jo faktisk gått i minus hver måned, så det hadde jo vært, det hadde egentlig vært en veldig, ja, veldig dum beslutning å ta for en familiefar, sånn sett da, en veldig egoistisk avgjørelse. Så det var jo litt synd at det ble sånn, men jeg føler at jeg har vært valgt. Jeg synes det var viktig å velge, altså, for at jeg er far selv, som jeg sa, at jeg har tre barn selv. Familien kommer alltid først. Sånn er det er ikke noe tvil om det. Sånn er det. Det som irriterer meg i tillegg er jo det at jeg vet at det var egentlig snakk om ganske lite for at du egentlig skulle være med. For som du sier, det var snakk om ta halvt år med barnehage og litt sånne ting. Jeg vet også at det var plenty med mennesker her i byen som hadde lyst til å hjelpe det, og for at de hadde virkelig lyst til å få det til klubben. Så jeg, akkurat denne klarer jeg ikke å skjønne. Jeg har skjønt veldig mye av det som har skjedd de siste årene, og de har gjort veldig mye bra. Men nei, jeg synes det er, du skulle ha vært på banen neste år. Det skulle du, enkelt og greit. Jeg kommer i tredje siste runde, da står jeg på feil side av banen da. Men jeg må bare si det at det er jo ikke noe, det er ikke noe vondt blod mellom meg og FFK. Jeg har pratet en del med både spillere og ledere der i etterkant, så det er ikke noe vondt blod der også. Så jeg håper, nei, så jeg håper at det her, jeg bare si det, jeg synes det er derfor jeg synes det er så viktig å ha samtalen her, sånn. Det er for at det er greit at du har snakket ut med klubben, og at det er greit mellom dere, men jeg synes det er viktig at de som ikke har fått vært med i den samtalen, faktisk får høre litt hvordan situasjonen er, sånn at du får den
Altså når du kommer på stadion i denne runden, tredje siste runden, så synes jeg du skal ha en skikkelig applaus. Det skal ikke være sånn at folk tar tommelen, ja, hvis du skjønner hva jeg mener. Neida. Jeg er i hvert fall veldig glad for at jeg føler at jeg har fått belyst min side ganske greit gjennom Fredrikstad Blad, og det var litt viktig for meg å presentere min side av saken opp, og jeg følte at det var... Ja, som du sa da, at jeg kanskje ble fremstilt litt grisk, og det er som regel mange som uttaler seg uten at de vet egentlig noen ting, og det er fortere å si at man bør følge hjertet og spille gratis for klubben i sitt hjerte, men som du sier så har jeg blitt en familiefar, og det er litt andre ting som spiller inn nå, og som du også sa, så er det ikke store summer som hadde utgjort om jeg hadde spilt i FFK Ulrik. Men nå ble det sånn som det ble, og jeg håper at det blir en god løsning for begge parter. Så er det jo sånn, du blir ikke med på å følge hjertet. Jo, man kan jo bli det også, men... Nå er jeg fornøyd med sånn det ble, så jeg tror det kan bli et spennende for meg her oppe i Ålesund. Du har jo kommet til en klubb som vil opp. Det er jo ikke tvil om at Ålesund har ambisjoner. Nei, i motsetning til FFK så tør vi å stå for at vi har lyst til å gå opp i. Jeg regner med at de har dysset veldig ned dette opprykkspratet, men det er ikke noe tvil om at Fredrikstad også er en satsende klubb, og at målet der er å komme seg opp, om ikke i år, så i hvert fall i løpet av et par år. Mm. Og det skal også målsettingen være da, i en så stor og fin klubb. Jeg mener at egentlig både Fredrikstad og Ålesund er to klubber som fint hører til i det celebre selskap, for norsk fotball skal ta videre skritt, så trenger vi de klubbene som drar mye tilskuere. Altså, hvor mer penger vi kan få i sporten, hvor det mer utvikling kan vi skape. Ja, da må vi tilbake til Superligaen igjen, da. Kanskje? Nei, men et av mine... bedre minner fra nystadion er jo kampen mellom FFK og Ålesund der, hvor det er nok den beste FFK-kampen jeg har sett, tror jeg. Da var laget helt fantastisk bra, og Garda Johansson kippet inn et mål der, og alt gikk, så Det er en sånn kamp jeg tenker tilbake og får litt sånn gåsud og tenke bak. Mm. Hvis vi skal ta litt sånn her på avslutningen nå, hvordan tror du tabellen kommer til å se ut i år? Hvor tror du Fredrikstad havner? Det er veldig vanskelig å si. Jeg så kampen mot Kisa. Andre gangen var veldig bra. Da blir det mye bytter, så det... Litt usikker på hvor mye man skal legge i det, for da blir det egentlig, det var jo egentlig i første gang, det var to antatt startelverne. Ironiske var at det var den som spilte andre omgang, som lignet på det laget som spilte i fjor, mens det som spilte i første omgang, så ikke ut som noen ting. Nei, altså, nå har hun vært uten trening i lang tid, så jeg tror man skal legge sånn veldig, veldig mye i den første treningskampen. Uansett så er det bare positivt at de er i gang. Så nei, det blir veldig spennende også. Noe spådom, det tror jeg ikke at jeg tør å komme. De siste 10 årene har jeg jo spådd FFK i toppen hvert år. Så det er ikke hvert år jeg har truffet, for å si sånn. Hvor tror du Ålesund havner? Nei, så lenge det ender opp med at vi spiller Eliteserien neste år, så er jeg fornøyd. Om det er sjetteplass og vi vinner kvaliken, så gjør det meg ingenting. Eneste fokus jeg har er på at vi skal rette opp igjen.
Men det er en beintøff liga, og det gjelder å få en god start. Og det kommer til å være veldig jevnt fra 8. plass opp, som det alltid er. Og 8. plass ned også, og så like jevnt. Så det blir spennende. Ja, det blir utrolig spennende. Jeg gleder meg veldig til en sesong i denne sånn, og jeg har gjort store oppgraderinger selv til at vi har gått et hakk opp, så det blir spennende. Så utrolig glad for at Fredrikstad kom seg opp fra bakgården, for jeg var med i 10 år i andre divisjon forrige gang. Jeg satt og så, samtlige, nesten samtlige hjemmekamper og en del bortekamper, og jeg er glad for at ikke det ble så mange år den gangen her, å si det sånn, for det var forferdelig. Men jeg vet ikke, jeg synes egentlig de 2 årene i andre divisjon var litt ålreite, for at jeg synes det handlet litt mer om fotball, ikke bare om pengene, ikke bare, det kan bli for mye, mye penger i idretten av og til, så jeg synes det var greit med en ny start, og jeg føler at Fredrikstad er så sterkere nå som klubben det de gjorde når de røkket ned. Ja, det er utvilsomt, og det positive med nedrykket var jo at nå har man jo fått en fin lokal gjeng da. Det som irriterte meg mest de siste årene i Obos-ligene var at man hadde spillere på benken fra Finland, og det satt jo spillere på, som ikke engang var i troppen, fra Finland. Det er mye bedre å fylle opp plass nummer 15, 16, 17, 18, 19 i troppen med spillere som alle spiller for klubben, og som det virkelig betyr noe for. Da. Og det har de gjort de siste årene. Og du ser jo den kameratgjengen de har blitt. Da. Og det er det som imponerte meg mest i fjor. Og ser liksom hvor sterkt de sto sammen. Og du så jo de spillerne som var på benken, de var jo like glad dem som alle dem som var på banen. Så, og de løp det, egentlig like mye de 20 minutter de fikk spille som de som hadde spillet i 70. Så, jeg sier hele tiden at jeg føler at vi er på vei til å ta en litt sånn Bodø-glimt med et ungt lag som spiller for sammen og blir bedre og bedre for hvert år. Jeg håper at det stemmer. Men som sagt, det hadde vært greit å ha noen erfarne spillere her og er med lokale, så ingenting som er bedre enn det. Så, men ja, det har vi jo holdt deg med denne gangen, Simen, men du har fortsatt flere år igjen på banen. Så, ja, jeg føler at jeg er bare akkurat å starte, og kroppen er bedre enn noen gang, og motivasjonen er veldig høy. Så, altså, i og med at du har hatt de årene hvor du var skadet i tillegg, så har jeg dømme på en måte blitt trekt ifra litt. Det er ofte litt sånn at folk, spillere som har hatt litt sånne, noen år ute med litt skader og sånn, de ender ofte opp med å spille litt lengre for at de har ikke hatt like mange år ute i sørpa. Nei, jeg pratet litt med standrollen om det. Så han har jo, Simme standrollen, han har ikke spilt siden 2014, så han har 7 år ekstra å gå på, så han kommer til å spille til han er 55 når han kommer tilbake. Det blir bra. Nei, men vet du hva? Jeg synes det var veldig hyggelig at du ville slå en prat med meg. Jeg ønsker deg all lykke til. Bare ikke vinne over Fredrikstad, så er det greit. Men jeg ønsker deg lykke til og håper du får en god sesong. Jeg liker Ålesund klubb, så jeg håper at de gjør det bra. Det er et lag jeg vil ha opp sammen med Fredrikstad, så håper jeg at du og din andre halvdel og at datteren din trives der oppe, og så får man se hva fremtiden bringer. Hva fremtiden bringer, det er umulig å si, i hvert fall i fotball. Tusen takk for at jeg fikk komme, i hvert fall. Ja, noe du har lyst til å si sånn, helt som avslutning? Nei. Ikke annet enn at jeg vet at det er plass til i hvert fall 2 lag i heisen opp, og jeg vet 1 lag jeg gjerne vil ha med opp hvert fall. Det skal det ikke være noe tvil om. Så det ideelle, ja, det var, vi møter jo Fredrikstad FFK 3 kamper før slutt.
Så satser på at vi kan ta en sånn uavgjort da, så røkker begge opp, ikke sant? Ja, eller det beste hadde vært hvis vi hadde allerede vært klare, så skal vi se, skal jeg se hva jeg klarer å få til. Ja. Om vi får fiksa det, nappa inn og tråd og sånt. Det skal vi prøve på. Da sier vi takk for praten. Ha kos deg videre og bare kjør på. Du har masse å gå på. Det ser ikke ut som det en dag over 29, så nei da, det er det ser ikke ut som det 29, så du har mange år igjen på banen, og det bare er lysta der og fart der og motivasjon der, så er det bare å holde på, og jeg håper at det kan komme en ny sjans i Fredrikstad, enkelt og greit. Så okidoki. Vi får se hva som skjer. Jep. Ha det godt da. Ha det.